da kommer det nok en melodidiktat, og denne melodidiktaten, den noterer vi i G-nøkkel, den går i 4/4 takt, og den første tonen heter C2. Den hører slik ut. 1, 2, 3, 4. Dersom du ønsker å høre denne flere ganger, kan du spole filmen tilbake, eller du trykker på pause dersom du trenger betenkningstid. Da tar vi fasiten. 1, 2, 3...